Det er i møtene at læringen skjer. Når barnet og læreren sammen utforsker for å finne svar. Når læreren støtter barnet i sin utforsking. Når barnet strekker seg videre for å lære mer. Og læreren er den som støtter hele veien. Det er der kvaliteten i utdanningen ligger. I møtene.